Dette er bra film, så se på den. Du er den fake julenissen, vi skal ta deg, din dumming. Jeg er den ekte nissen, det ser du. Nei, det er du ikke, du skal bli tatt. For du har ljuget for barn som har sagt at du er ikke ekte nissen, for du har ikke ekte skjegg. Å nei! Du må skjerpe deg og si at du ikke er en ekte nissen, ok? For da blir de ikke lei seg, ok? Ja! Hold kjeften på deg.